Hei på deg, og velkommen til informasjonsfilm for uke 39 på IKT-MOOC. For de av dere som har valgt å følge den studieprogresjonen som vi har lagt opp til, så er vi nå halvveis. Men det er langt fra alle studenter som er på det punktet. La oss gå og titte på litt statistikk som jeg synes det er veldig spennende å se på. Disse grønne stolpene her, de forteller oss om hvor mange studenter som har levert oppgavene i denne MOOC-en. Og nå er vi i underkant av 500 studenter. Og det er faktisk sånn at de som har fulgt progresjonen vår, så er det ca. 60% som er ferdig med oppgavene så langt til modul nummer 5. Men 7%, hvis vi titter her, 7% cirka, de er ferdig med absolutt alt i IKT-MOOC. Og så har vi den andre enden, så har vi cirka 35-40% som ikke har begynt å studere enda. Vi har jo faktisk fleksibelt opptak fram til 1. oktober. Og det er utfordringene med å drive en MOOC der i utgangspunktet alt er fleksibelt. Men jeg må jo si, når vi ser på denne skjermen her, at det er sannsynligvis veldig lurt de av dere som har fulgt vår progresjon. Hvis vi titter på bruken deres inne i Canva, så synes jeg det er veldig spennende. Dere hadde toppuka deres i den første uka i september. Da hadde dere 176 000 sidevisninger inne i Canva. Og etter vi startet opp, så ser vi at dere ligger på ca. 100 000 visninger i uka av sider inne i Canva. Og det er vi kjempefornøyde med. Det har aldri vært så høy studering i noen MOOC hos oss tidligere. Nå skal jeg komme med en god nyhet til dere som har havnet litt bakpå i forhold til progresjonen i forhold til ukene. Nå når vi er halvveis, så skal vi gi dere en ekstra bonuspremie, og vi innfører retteamnesti i uke 40. Hva betyr nå det? Jo, det betyr at hvis du ikke har fått levert en oppgave innenfor de fristene vi har satt fram til nå, fra modul 1 til 6, så kan du nå gjøre de oppgavene nå, og levere de før søndag i uke 40, og da skal sensor rette dette her neste uke, altså i uke 41. Så en super ekstra service til dere, legg deg sær nå, lever oppgavene i modul 1 til og med 6 i løpet av uke 40, og så vil sensor nummer 1 titte på de og gi tilbakemelding. Det er jo et greit sikkerhetsnett i forhold til 15. november, som er den endelige innleveringsfristen på IKT-MOOC. Nå når vi er halvveis, så skjer det også noe annet i forhold til modulene. Du er nok over den største bøygen i forhold til arbeidsmengde per uke når du har kommet deg fram til modul nummer 6. De resterende 5 modulene er mindre arbeid enn de 5 modulene du har lagt bak deg. Men du vil også oppdage at fram til og med modul nummer 5, så har det vært veldig mye sånn step-by-step opplæringsvideoer. Det blir det mindre av nå i de neste 5 modulene. Ta for eksempel Powtoons. Der hadde du ikke en how-to-video som viste step for step hvordan du løste oppgaven. Du hadde en opplæringsvideo som viste hvordan verktøyene fungerte, og så må du finne ut litt på egen hånd. For mye av det å ha digital kompetanse, det er faktisk å kunne søke seg fram til en løsning når man har et problem. Vi har på en måte innført verbet å google. Å google seg fram til løsninger på ting, og da må man bruke faguttrykket og orda som ligger i programmene for å løse det man ikke skjønner. Og så er jo selvfølgelig YouTube en fantastisk ressurs. Det å søke på det programmet, og for eksempel sette inn bilde eller sette inn link eller noe sånt, så vil du sannsynligvis finne det på YouTube. Men vær klar over at nå er det færre av videoene som er step by step, og flere som har en introduksjon, og så må du løse kunstnerisk oppgaven selv. Jeg skal også fortelle at etter tilbakemeldinger fra dere, så har vi valgt å lage nye videoer knyttet til modul nummer 7, interaktive tavler, på Explain Everything. Der hadde vi bare opplæringsvideoer for iPad, nå har det også kommet opplæringsvideoer for Windows.
Riktig nok, ikke step-by-step-videoer, men som går gjennom den funksjonaliteten du trenger for å løse oppgaven. Dere er veldig flinke til å stille spørsmål når dere lurer på noe i diskusjonsforum. Fortsett med det. Enkelte av dere må kanskje tenke på at dere skal flytte spørsmålene dere om fagoppgavene fra Facebook inn i diskusjonsforum, men de aller fleste av dere følger dette her, og vi prøver å svare så raskt som vi bare klarer. Og husk da, husk veiledningstjenesten vår som er der for å hjelpe deg. Ha en fortsatt god studieuke!